ett nattdyk i Saltströmmen. Dette nattdykket ble gjort ved Oksbåsen i Saltströmmen. Innerst i Oksbåsen går det en kløft fra overflaten og ned til i hvert fall 50-60 meters dyp. En liten torsk svømmer nedover veggen som kledd med hvit kjønelik. Taskekrabbe er ute og leter etter mat. Svamper og anemoner og blåskjell og masse slangestjerner. Nederst i bildet her kan vi se spøkelseskrepser som ligger og vifter i strømmen. En av mange jettegryter som i Saltströmmen. På vei inn i en jettegryte. Svømmer rundt langs med veggen inn i en jettegryte, og vi ser at veggen kledd med fjærekjørroser. På en litt grunnere del av dykket svømmer vi over en fjellrigg, og den kledd med tareskog. I tareskogen trives fisken, masse torsk og småsei vi ser der. Her en torsk som blitt skadet, sannsynligvis fra en fiskesluk. Og vi ser også at det litt strøm som får taren til å ligge bortover. I dette området kan man svømme inn i en grotte. Thank you.
enkelte år hender det at vi finner steinbit inne I denne grotta, og det ser ut som det skal bli sånn denne vinteren. Til venstre for steinbiten ser du rognballen som den pleier. Jeg har senere lært at man ikke skal lyse opp rogna med sterkt hvit lys, så ikke gjør det. Tilbake mot utgangspunktet. Tilbake langs med veggen, og til slutt drifter vi bare bortover på et sikkerhetsstopp.